Ja. Hvilket spill skal vi ta nå? Vi har testet ut The Long Dark. Denne? Har denne fått en ny oppdatering så at den ikke hakker seg så veldig? Eller henger seg opp også? For denne skal det være med løver på. Og den så veldig interessant ut, men da jeg skulle teste den ut, utafor kameravinkelen av deg, kan si det sånn at jeg blei veldig skuffa. Så skal jeg satse og ta den på nytt, bare for å teste den. Ja, da vet den ikke noe. Har ikke gjort noe annet, så. Og det var den til første i femte, som jeg spilte sist på, så. Og det var maks den 19 minutter. Så jeg håper inderlig at bakgrunnen på dette spillet har blitt fiksa på. Skal vi se start. Ja, jeg tar den på den som er helt øverst. Kan hende at det blir litt teit av meg, men ja. Vi får se, vi får se. Ja. Bugs will exist. Ja. Så dette spillet er nok en del bugger. Den ser jo mye mer ordentlig ut nå da enn siste. Det er sikkert inni selveste spillet som den bugger seg. Ok, da satser jeg single play. Det var første buggen. Det er kun musa som ikke er bugga. Eller så er det så å si hele spillet er jo for så vidt bugga nå, syns jeg. Selveste opplegget her sånn ville jeg veldig gjerne at hadde vært litt mer sånn fart i, da. Men ja, for så vidt, så. Jeg ble faktisk overraska nå. Den har blitt bedre, men fortsatt så ville jeg at denne skulle vært litt mer, ja, mindre bugg, da. På en måte. Men det er mest selveste, ja, farten på spillet, da. At den ikke skal lagge, som det også blir. Ja, det er forskjellige datanavn og alt mulig på det. Eller, ja. Sånn er det. Tilbake til spillet. Hvordan får jeg plukka opp denne? Hallo. Det går ikke an å plukke den opp. Nei vel. Ok. Skal vi se om vi finner noen løver. Thank you.
Som sagt, så er det spillet som bugger seg. Naturen er ikke så ille, da. Denne var jo ganske fin, da. Ja. Åh, det er så mye på denne skjermen som jeg har glemt alt. Jeg har poppet på alt mulig. Ja. Jeg tror nok at jeg kommer til å stoppe her sånn, altså. For den er fortsatt bugga. Grafikk og alt mulig, ja da. Jeg tror nok at det er selveste systemet i spillet som kanskje burde blitt oppdatert litt, kanskje noe sånt. Ja. Jeg vet ikke så mye om det. Hei hei.